Hjertelig god kveld tilbake igjen til enda en Club Scandinavia League sending her på Norwegian Simracing Channel. Og som dere ser I toppen av deres bilde, så det også touring car som vi skal kjøre I dag på dette fantastiske baneanlegget I nordvest England. Det også Oulton Park som står for tur, og det også da 4,2 kilometer med bane vi skal bi oss ut på. Det altså da denne international layouten som vi skal kjøre nå uten de to skikanene ned Fosters rettstreken. Mitt navn Markus Ellander Gjesdal, og med meg har jeg som vanlig Børge Bærne som produsent, og vi skal ta dere gjennom runde nummer 9 og runde nummer 10 på Oulton Park. Så len dere tilbake, fest setebeltene og spark opp beina på sofaen, og ta og kos dere med denne sendingen som vi har til dere I dag. Ikke helt uvanlig, så det også slik at det de tre musketerene I front. Det nemlig Carl-Fredrik Hershaug, Thomas Wangen og Mikael Engström som var raskest under treningen, så vi forventer å se noe av det samme tempoet på kvalifiseringen. Hvordan det kommer til å bli utover I løpet, det vil man jo se da man får en reverse grid situasjon I løp 2. Her har vi også mesterskapsstillingen, og slik som dere ser, Hershaug tar over mesterskapsledelsen etter at Østfold måtte stå over løpet på Imola. Østfold som for øvrig tilbake igjen også. Kjører ikke lenger for Team Vikings, han har byttet lag til RSR e-sport sammen med Ole Seimrotten. Så det blir nye farger på Østfold I kveldens løp. Vassborg Anders slår på fjerdeplass etter løpet på Imola. Og videre nedover så har vi flere Vikings-fører da. Berg, Roger Kristiansen og Magnus Aspeida da første fra Hellraiser som oppe på en åttende plass så langt I sammendraget. Terje Flåten og Preben Valle begge bestemt seg for å trekke seg fra CSL-sesongen I TCR, og vi vil ikke da se disse videre fremover. Det altså da gode muligheter for Eidsand og Havdal med tanke på å komme seg opp I topp 10 I sammendraget. Det sikkert et resultat Mathias ønsker seg etter hvert som vi kommer til Japan og skal kjøre de to siste løpene på Suzuka om to uker. Det også da en kjapp oppsummering av denne banen, men vi har jo også fått noen debutanter I kveldens løp. Niklas Eker Abrahamsen som kjører Citroën Cup på ordentlig. Han har blitt lei av å sitte på rumpa og ikke kjøre bil det hele tatt, så han møter opp og skal kjøre her han også. Det jo før for IGL Coatings, Abrahamsen, så representerer det laget der. Det den første gangen, så vidt jeg vet, vi har en IGL Coatings-bil I TCR I denne sesongen, så det blir spennende å se hvordan de kommer til å gjøre det. Ellers så har vi flere rundegangere her. Hershaug som sagt I kjent stil tilbake på banen I sin RS3 Neon. Andre fører som vi kjenner fra tidligere løp, andre også Lewow en av de for eksempel. Kent Østvold så jo da tilbake etter en liten pause. Her følger vi debutant Niklas Eker Abrahamsen. Han jo kjent bak rattet han. Han har kjørt go-kart I alle år og har også da tatt steg opp I racing. Kjørte jo da faktisk ekstra det så sent som I fjor og har da altså begynt å debutere I racing allerede I år. Ikke helt den sesongen som de så for seg I 2020, men det nok ikke alene om. Har da også gjort store skritt I simracing-verden siden det. Vi ser han I bjørn på vei inn I hårnåla på denne banen. Det også da sving nummer 5. Inn nå I sving nummer 6, 7, 8 og 9. Som denne harde skikanen. Britain setter den ned Fosters rettstrekka over Hilltop her. Så det egentlig inn I Hislops her på International. Men nå kjører vi uten den skikanen. Så det rett frem inn I Nickelbrook. Nå ser vi hvor snervete banen det blir vanskelig for føreren å prøve på forbikjøringsforsøk her, så det kan ha alt å si hva slags poltid eller rundetid man får I kval nå. Det også et av de få løpene som vi kjører I sesongen hvor løpet kan avgjøres allerede før det har startet. Følger også ned Nicholas ned Clay Hill gjennom Water Tower og så inn I Druids. Flere baner I England som har en Druids corner med andre ord. Opp denne siste bakketoppen, og så over startmål. Og en av de karakterene med denne banen her, startmål jo ikke rett som vi ser på banen. Det også slik at det en ganske servete første start
plata der, så det kan bli utfordrende for føreren også fra en sånn startperspektiv. Vi kan jo snakke litt om flere av de andre seriene som kjører her, og det er jo ikke en bane som blir brukt veldig mye i internasjonal sammenheng. Det er jo en bane som blir brukt veldig mye da, i nasjonal sammenheng. Det er mange brittiske serier som kjøres her, blant annet British World Superbike, eller British Superbike blir det jo, samt også denne F3-serien og British Touring Car Championship. Det står jo stil med bilen vi kjører. Vi er jo da også armert med disse Audi RS3 TCR-bilene som vi ser inboard fra Anders Christiansen her nå. Det er jo da egentlig produksjonsbiler, så det er jo så nærme det du får ut fra butikken så det går an. Forskjellen er at de sitter med en litt annen dashlogger som dere ser på rattet der, og også et annet helt annet ratt. Og mest av interiøret er byttet ut, da. Det skal altså si at det meste av utsiden også er byttet ut, men jevnt over så er det så å si samme drivverk og samme bil som du har fått fra en Møller-forhandler. En av de andre tingene som er forskjellige på disse bilene er fra andre GT-biler, for eksempel, er å se den store spaken som er på hans høyre side der, så er det altså håndbrekket. Så bilen her er armert med et håndbrekk hvis du ønsker å bruke det, og det er jo mange som bruker det på ordentlig til å varme opp bakdekk og få temperatur i de før løpstart. Ellers er det noen som bruker det i svært trange svinger til å stive opp bilen. En av de svingene som er et godt eksempel på er jo denne svingen på Macau. Den hornålen, jeg husker ikke helt hva den heter akkurat nå, men det er ikke helt uvanlig at førere trekker litt forsiktig i håndbrekket der og får løftet bakhjulet. Da får vi hele middag fører Anders Christiansen over mål, kjører da opp til en åttende tid her, blir da med en gang slått ned av Matti Jaakkola. Så dette her er nok en av de tettere kvalifiseringene vi har sett så langt, i hvert fall nedover i midtfeltet. Og står parkert på siden der. Og da har vi altså Hersøg på pole så langt med en 1.38,2. Kjent å stå på andre plass så langt, så det er jo da første gangen Team Vikings blir brutt opp litt i rekken i starten. Veldig første radene. Estvold som nå kjører for RSR e-sport og ikke lenger for Vikings. Mikael Øngstrøm på tredjeplass, mens Mats Borge Andersen som satt en svært bra rundetid under et offisielt løp i dag. Han finner vi på fjerde. Utligner da nesten sin raskeste rundetid. 1.38,8 her på kvalet. 1.38,3 kjørte han offisiell, så det kan hende at det er enda mer hastighet i Andersen. Han er jo en fører som er svært rask og svært flink til å kjøre konsekvent. Men kvalifiseringen er nok ikke det sterkeste leddet hos han. Han er nok mer en fører som hevder seg bedre i løp. Det tror jeg kanskje kan være et av de største svakhetene han må utfordres på i dag, med tanke på at det er definitivt de som står i pole eller lengst frem som har størst fordel. Slik er det jo alltid vanligvis, men da tror jeg det er enda mer å si, med tanke på at vi kjører Monaco uten murvegger rett i nærheten av banekanten. Det skal sies da, vi ser jo på bildene her, det er ikke langt fra banen til nærmeste murvegg hvis du drar av. Så her er det små marginer for feil. Øyvind Andersen hos West Racing Norway er på vei til å fullføre sine siste kvalifiseringsrunder nå. Han har vel kjørt to allerede, er på sin tredje nå. Han rekker nok ikke noen flere etter dette, i og med at vi bare har 1 minutt og 10 sekunder igjen av kvalet. Får vi i hvert fall under brua nå, inn i siste svingene. Kommer litt mye fart inn der også, ser det ut som Andersen, men klarer fint å få med seg farta ut, ser det ut som. Får vi se hva slags plassering det blir på Øyvind. Han kommer da ikke lenger opp, da hans rundetid er 3 tideler senere enn hans raskeste rundetid, som er da en 1.40,6. Øyvind Andersen er jo også en fører som har vært litt interessant å følge gjennom sesongen. Han startet med simracing i år, har gjort og vist progresjon siden han startet. Han har jo da kjørt så å si alle disse Club Scandinavia League-seriene og løpene som er. Han har kjørt oval og GT3 og til og med TCR.
Og regner med at han kommer til å følge med på neste serie også, som blir det ikke godt å si hvilken bil som blir kjørt I sesong 1 2021, og det får vi bare vente og se hva arrangørene velger å sette opp. Som dere ser, bilen hans forsvant ut I løslufta. Det det en god grunn til. Det nemlig slik at kvala over, og vi har en pole-sitter, og det Carl Fredrik Hershaug som på førsteplass. Ikke helt ukjent det for Hershaug. Østfold på en andre. Niklas Eker Abrahamsen debuterer da på en tredjeplass, med et bra kvalifisering ned for Abrahamsen. Mikael Engstrøm finner vi på fjerde, mens Mats Borge Andersen gjør vel et av sine bedre kval denne sesongen, opp på femteplass der. Thomas Vangen, litt luft av ballongen der, opp på sjetteplass. Kjell Leisand finner på sjuende. Anders Lillejordet har kjørt svært start I dag, oppe på åttende. Adolf finner på niende. Roger Fjellstad Kristiansen på tiende. Imi Øst på elfte. Marat Jakola på en tolte, vår finske venn. Og så har vi da etterfulgt av Jakola, Andreas Leval, Kristiansen, Åserud, Andersen, Knudsen, Gulbrandsen, Gjøransson, Ask. Og da det ikke bare et par sekunder før vi får lights out og racing I hele 10 minutter. Dette kommer til å bli et fantastisk spennende løp. Det kommer til å bli små marginer for feil, og vi kommer til å se føre helt på kanten til å dra av. Helt sikker på å kjenne denne gjengen her rett. Det I hvert fall spente førere som sitter bak ringene sine hjemme I hvert sitt sted I landet. Riktig nok ikke bare I Norge, riktig nok I Sverige og Finland. Og da ser vi her så går seg siste bil som gridder. Det siste bilen vi manglet før vi får full startrekke? Nei. Venter enda på en fører. Og da det bare å se hvordan dette kommer til å gå inn I første sving. Kalle dekk da. Det en sving som blir svært tight I starten inn I det som Old Hall Corner. 10 sekunder igjen til start. Det blinkes med lys. Og nå vi klare. De røde startlysene slukket. Der tennes de. Når de går ut, så vi I gang med første løpet I kveld, og der vi I gang, og det Hershaug som leder han fra start. Det en forferdelig start på Abrahamsen, som har mistet en plass med en gang til Engstrøm. Engstrøm har kjøret defensivt inn I første sving, der velger å ikke satse alle korta på første gambling. Det kan være smart det, men det blir allerede luke til Østfold der for Engstrøm. Det ganske stor luke også faktisk til Hershaug. Og det Slipstream der på Østfold som nå kommer til å angripe for fullt inn I chikanen I åpningsrunden. Inn nå I kinken, inn I hårnåla nå. Og Østfold nærme, men ikke nærme nok til å gjøre et forsøk. Det ser vi der, han avventer. Han vet nok at han har bedre pace innenbords til å kunne klare Hershaug lenger ut I løpet. Det heller ingen grunn til å starte opp fighten nå allerede, og kaste bort masse tid til gutta som kommer bak. Heller prøver å kjøre taktisk allerede nå, kontrollere løpet fra den andre plass. Og for det han kan, nå det jo selvfølgelig Hershaug som har full kontroll over dette heatet så langt. Men har speilet full av bil. Treffer veldig langt ut på køttene, så dårlig ut det for Hershaug, men det gikk ikke sånn, det mistet så mye fart der, Carl-Fredrik. Inn nå, inn I en av de siste svingene, under brua. Østfold langt ut på gresset der, det dårlig nytt det for Østfold, men godt nytt for Engstrøm som kom bak og ser en gavpakke til de grader. Kommer nærmere der nå Engstrøm, og det en veldig bra åpningsrunde vi har av gutta I TSR. Ikke noen som helst så vidt jeg har sett, det dog en bil som har falt langt bak, og det Øyvind Andersen, så det skjedd noe. Kjetil som også faller på liste. Så for øvrig også en forbikjøring av Vangen på Eke Abrahamsen også. Vangen da som gikk opp på fjerdeplass og blir forbikjørt igjen da av både Mats Borge Andersen og Niklas Abrahamsen. Abrahamsen opp på fjerdeplass der nå, Mats Borge på femte. Vangen ned på sjetteplass igjen. Da vi tre grupper nå. En gruppe for førsteplassen, en annen gruppe for fjerde, og så vi resten for sjuende og elfte. Så det tre stykker som har meldt seg helt av heat 1. Det Joachim Gudbrandsen, Kristian Knudsen og Øyvind Andersen. Da får vi også en reprise. Hva skjer her? Det Øyvind Andersen vi har I bildet. Han kommer med litt mye fart her på kalde dekk og treffer da dessverre dekkbarrieren. Det blir nok skrotet bilet der for Øyvind. Har vel bare kjørt inn I pit der og
sendt en mail til forsikringsselskapet sitt. En annen fører som nå faller mye på listen, det Anders Lillejord hos TCM. Da det interessant å se hva som har skjedd med Anders. Har han vært I kontakt med noen førerne? Får en reprise av det. Inn I skikkanen der. Og det, jeg vet ikke helt hva som skjedde der. Kom inn med litt mye fart så ut som. Fikk ikke bilen til å sakke ned. Kommer inn over curbsen der. Ser som en bremser alt for sent til å begynne med, og rumpa blir lett. Godt mulig at den låste bakhjula der, og så ender den da opp med å overrotere litt, og da det ut I periferien for Lillejordet. Har da sin lagkamerat som mental støtte foran seg der, Gullbrandsen, som da neste bil foran Lillejordet. Har det mye for Lillejordet å kjøre seg opp så mye han klarer nå for å få en grei startplassering til runde nummer to. Det I hvert fall hans agenda for nå. En annen som har en agenda, det mannen som vi ser I denne venstre bildet her. Roger Fjellstad Kristiansen som mistet noen plasseringer der, men villig til å gjøre alt og gå tilbake igjen. Kristian Aasrud hos Hadeland Simracing Team også følger tett på. Men nå det en bra utgang der for Kristiansen som viser seg speilet til Anders Kristiansen. Det jo navnebrødre I hvert fall, hvis vi tenker på etternavnet, men ikke slekt så vidt jeg vet. Det jo sånn med mange av disse norske etternavnene, det jo godt kjent for noen det. Her det altså Magnus Gjøransson som står at den fra Nederland her. Han velger da å kjøre et alternativt spor. Her det skjedd et eller annet med Gjøransson. Vi skal ikke spekulere I hva det kan være. Jeg kan hende at den fikk en telefon som var viktig, eller om det var noe med riggen som gikk galt. Det finner vi kanskje ut av senere. Men nå jeg I hvert fall tilbake igjen I live action, og det også Andreas Levau som vi har I bildet her vel. Det Jimmy Øs det som får bil svermet rundt seg. Anders Kristiansen rundt der også, det ser ut som Fjellstad Kristiansen også øyner en mulighet til å kjøre forbi, og Jimmy Øs prøver å angripe tilbake igjen på Anders, og det blir kontakt mellom de to, og Kristiansen kommer forbi Kristiansen inn nå I siste sving der. Kan det hende at det blir en mulighet for Anders til å komme seg tilbake igjen? Roger da, som får noen gratis plasseringer da, det hard fighting mellom gutta om 11. Plassen nå. Og det så langt, I hvert fall Roger som stikker av med det lengste strået. Bak han Anders, han ikke helt fornøyd etter en påskjøkjøren der, kjenner han rett. Vil nok prøve å ta igjen tilbake igjen de plasseringene han mistet på grunn av det. Imens vi ser under fighten her, så det også ting som skjer foran I feltet. Det altså en kjempefight om fjerdeplassen nå. Det Vangen som har tatt over den fra Niklas Eker Abrahamsen. Mats Borg Andersen og Mathias Hava også har meldt seg på den fighten her, men det Vangen altså som oppe I kontroll på denne gruppen her. Her ser vi også Havdal gjør seg klar for å prøve å kjøre forbi Niklas. Viser seg speilen der, men det kanskje tidlig? Dette jo ting som det egentlig ikke går an å kjøre forbi. Hvertfall ikke nå som man har mange skikaler I bunnen her. Helt oppe I fangeren nå til Niklas Mathias Havdal. Ut nå på siste langstrekke. Ned under Warwick Bridge altså, og inn I Lodge Corner, sving 16. Det et lite brutt fra gutta foran her, med Mads Borg Andersen og Thomas Vangen som rykker litt ifra. Og Østfold setter løpets raskeste runde til 1.38,5. Vi har kjørt cirka 3 minutter igjen av dette hit her også, cirka 2 runder til vi har fått konkludert vårt første hit. Det for en spenning vi sitter med her nå. Og det ikke over om førsteplassen heller, det også Persøk og Østfold består om, det 0,7 sekunder mellom de to. Engstrøm ligger litt igjen som majestet på tredjeplass, det kan være bra det, gode, solide poeng. I det vi ser gutta kommer igjennom denne støvflekken inn I kinken. Havdal tar med seg litt mer fart der enn Abrahamsen, men Abrahamsen mye bedre på å få farta ut. Så det blir vanskelig for Havdal dette. Men det skal sies, disse to har begge erfaring fra virkeligheten.
Havdal er jo veteranen av disse to. Niklas har jo da, som sagt, en strålende bilsportkarriere stående foran seg. Gjort det ekstremt bra i go-kart og har også hevdet seg bra i dette GT-feltet han deltok i Citroën Cupen. Så her er det mye ekspertise og erfaring blant disse to. Nå er det bare 1 minutt og 53 sekunder igjen. Hersøg er fortsatt i ledelse, og de er vel ute på siste runda nå, våre ledere. Og det er faktisk slik at Østfold sliter med å henge med Hersøg nå. Hersøg begynner å trekke fra med en grei luke. Det er også kampen om fjerdeplassen som begynner å bli bra i tennis nå, samt denne kampen om sjetteplassen som vi følger, med hele tre førere. Altså Niklas Abrahamsen, Mathias Havdal og Kjetil Eidsam i følte der. Nå ser vi også litt nærmere på Vangen og Andersen som også deltar i Simracing World TCR Winter Series. Det var en navn som er lengre enn introduksjonen i Bibelen. Men det er i hvert fall en helbarska TCR-serie som han deltar i. Og hevder seg bra der også. En annen fører som vi er kjent med å se i TCR her før, det er Preben Valle. Han også har vel enten så skal han kjøre der, eller så har han teamkamerater som kjører der. TCR er i hvert fall i lufta hos mange norske fører om dagen. Vangen også, som vi ser her, han er jo en fører som, slik jeg forstod, ikke var veldig fornøyd med bilen. Han likte ikke å kjøre TCR i det hele tatt, men det var det verste han kunne tenke seg. Men det ser ut som han trives godt i denne bilen nå. Ser i hvert fall utrolig spektakulært ut når Thomas Vangen kjører. Utrolig artig sjåfør å ha med i denne serien også. Men nå er det også slik at Vangen ser mer ut av speilet sitt enn han gjør ut av frontruta. En person som nå krysser mållinja med første seier i boks, det er Carl Fredrik Hersøg, det som har en nesten sekund ledelse til Østfold i det vi er ferdig med første heat i kveldens løp. Det er ikke så heldig at vi får en runde til. Det er godt mulig det. Det ser slik ut. Da har vi en runde igjen før dette blir konkludert. Borg Andersen da, som enda har, han vet vel hva det står om nå. Han som har kjørt flere verdensfinaler i go-kart. Han liker også godt TCR på grunnen av akkurat det. Det er jo veldig likt måten man kjører mot hverandre i go-kart. Det er ganske tett og hard fighting. Det går an å ha platekontakt uten at man drar av ute på gresset og ødelegger bilen sin. Så albuene ut, det er racing som appellerer til mange av førerne i Norden. For øvrig også så er det Jøransson og Håkon Ask så langt som er ute av dette løpet her. Øyvind Andersen er fortsatt med, selv om han var uheldig i starten. Ned nå mot Nickelbrook. Altså kampen om fjerdeplassen vi følger her. Engstrøm er jo mer eller mindre sikker av tredjeplassen nå, med mindre han gjør en egen feil. Det er altså tett om sjetteplassen. Ser vi de så vidt i bakgrunnen der, det er Abrahamsen, Havdal og Eidsand som kjemper om den. Ligger da også i et tog disse førerne her nå. 1-3, så perler på en snor. Så ser vi også helt i forgrunnen der, det er også Carl Fredrik Hersøg som vi også får bildet av her som krysser mållinjen. Og nå konkluderer han første åpningsrunde av dette løpet. Det er altså Østfold på andre, Engstrøm på tredje. Og ettersom de første åtte blir flyttet om på, så er det Hersøg som starter på en åttende plass. Mannen som er så heldig å få reverse grid pole så langt, det er Kjetil Eidsand. I det vi får en ganske spektakulær breislad der av Havdal, som har misforstått grenen TCR. Tror da han kjørte Norgesmesterskap i breislad. Det er Havdal, det må du gjøre, ja, sette og korsa. Der er det et enkelt miljø for det. Det skal sies da at tar seg bra ut her, Havdal, som kommer sine lengst gjennom sving nummer. Da, mine damer og herrer, så er det bare et par minutter til vi får neste heat, men nå er det slik at førerne er så heldige at de får en liten warm-up på noe over 5 minutter før feature-løpet, altså dette siste løpet, skal startes.
feature-løpet som er det løpet som teller for mest poeng. Det er det viktigste løpet så langt I kveld. Og med det skal vi ta en kort liten pause mens dere får poengoversikten her hos Børge. Det altså slik at vi så heldige at vi har konkludert det første heatet I dag. Det vil si at det bare tre løp igjen før sesongen over. Så dette kommer til å bli hett og tilspisse seg noe voldsomt. Her får vi også live-oversikten over mesterskapet. Det hersøk det som stikker av med en mye større ledelse til Engstrøm. Vangen og Engstrøm de holder seg jo fint på en andre og tredje plass. Husvold oppe på en fjerde plass igjen. Mens Mats Borge Andersen faller han ned på en femte. Så her det stadig bevegelser I feltet. Jeg også minner dere på at dere som sitter og ser på der hjemme, som eventuelt har noen dere følger tett I denne serien her, så det mulighet til å skrive et lite heiarop I chatten vår. Eventuelt hvis du har noen spørsmål, så det også bare å fyre løs. Det hender at jeg sjekker den en gang iblant. Men Oulton Park... Hvis vi skal snakke litt mer om dette baneanlegget her I Nordvest-England, det jo en bane som sagt som ikke så kjent I internasjonal forstand, med mindre du veldig glad I bilsport eller følger eller har spilt mye bilspill. Oulton Park en av disse hidden gems, da, hvis vi skal kalle det en av disse litt bortgjemte, men likevel fantastiske baneanleggene som eksisterer rundt om I verden. Men... Det nemlig slik at vi har litt norsk historie her også. I 2002 så ble det kjørt et British GT-løp. Der hvor vår folkekjente kjære Tommy Rustad startet. Og det finnes et klipp av det på YouTube fra når de kjørte løp der. Og det gikk ikke så bra det når himmelen åpna seg og alle valgte å kjøre på sliks. Så hvis du ønsker å se enda mer kaos etter kveldens løp, så det bare å søke opp British GT Race at Oulton Park 2002. Jeg skal også ta raskeste rundetid som så langt satt på International Circuit, altså den banen som da har begge skikanene. Så det også en rundetid som ble satt av Garrett Rees. I sin Supernova Reynard Cosworth I 1996 på en 1.24,6. Dette også da Formel 2 som var på sent på 90-tallet. Denne serien som da sønnen til Surtees omkom I, hvis ikke jeg husker helt feil. Og det noen som skriver at de ønsker en shoutout for blåkorsløpet som går 12.12. Og det kan vi faktisk gjøre I det vi på vei til å konkludere warm-upen. Men det, mine damer og herrer, det viktig at dere får med dere. For det altså slik at den 12. desember så går det et 4-timers løp av stablen. Hvor man kjører da GTE mot LMP2. Og der har vi flere norske kjente førere til start. Blant annet så har vi... verdensmesterdeltaker Tom Jøsgaard som skal delta I sin BMW M8 og dette et løp da som går til veldedig formål så det et utrolig viktig løp I den forstand så det bare å skru på og følge med det blir også direkte sett på Norwegian Simracing Channel hvem som skal kommentere det? Jo det Kjetil Flåten og Terje Flåten så vidt jeg kjent med det, jeg vet hvertfall Terje skal ta over kommentatorspakken der Der altså så heldig at jeg har fått tildelt plass hos Park Femme Racing og skal kjøre da med Simen Næss Hagen.
Så det er et løp som jeg så ser frem mye til. Så 12.12, det er da det skjer. Det er også flere løp som står på horisonten for norsk simracing. Men en annen horisont vi ser etter nå, det er altså pole sitter Kjetil Eidsvåg, som er på vei til å starte sitt første løp fra pole position i CSL. Havdalving på andre, Abrahamsen på tredje, Andersen på fjerde, Vang på femte, Engstrøm på sjette, Østfold på sjuende, og Hersøg starter på åttende etter å ha vunnet første heat. Og nå ser vi førerne gjør seg klare på startplata i det vi er på vei til å starte løp nummer to av kvelden. Spenning er nok enda høyere nå enn det var for første løpet, spesielt for disse gutta her som fullførte høyt oppe i feltet etter runde nummer én. Nå er det ikke like enkelt for dem å komme seg helskinnet gjennom i det vi får starten av heat nummer to. Og igjen, en dårlig start for Abrahamsen som blir spist opp av Vangen med en gang. Og han er jo langt bak der, Abrahamsen. Han faller som en stein i Atlanterhavet. Havdal får jo da en utrolig start leder av løpet fra første sving. Ikke helt utviklingen Havdalen fører Kjetil Eidsvåg hadde sett for seg. Og nå er det Andersen også som har sitt kikker på siktet låst inn på Hadeland Simracing før. Inn nå i Hovmåla for første gang i kveld. Over denne grusflekken som førerne har dratt med seg ut på banen. Skal vi noen målsutt når vi kommer der gjennom. Hava først, Eidsvåg på andre. Nå Andersen på tredje, men kan dette bli første løpet i sesong 4 som Havdal vinner? Det vil tiden vise. Skal sies det, det er ordentlig tidsriktig, vil jeg si, av Havdal og Kristiansen. De begge kjører jo med old school TCR, eller DTM-liver. Der hvor Anders holder seg i tro til bilmerket. Og kjører da med den gamle Audi fabrikkteam liveryen. Havdal da, som kjører for hele med det han også. Han kjører med den Mercedes liveryen da, som han så i DTM for noen ti år siden. Heidsson der også. Han bommer fryktelig på utgangen der og mister flere plasseringer. Andersen opp på en andre plass. Vangen jager etter på en tredje. Han er på fjerdeplass der for Kjetil Eidsvåg, som da har nok fått nervene i spenn etter denne pole position. Kanskje ikke det han forventet seg når han åpnet sesjonen i kveld. Det er jo litt sjokk det noen ganger å måtte starte fra pole position. Det er egentlig ingen som liker det, med mindre man er godt rutinert. Det kan fort ryste en litt. Det handler jo også om erfaring og tilvenning, det. Men Eidsvåg er en brukende spører det, så det er ikke umulig at vi ser han, eller det her siste gang vi ser han på pole position i en CSL. Kjørelsen har da ikke startet dette løpet, det har Håkon Ask, så disse to førerne her er allerede ute. Joachim Gullbrandsen faller på 18. plass, det er 18 før igjen av dette i heatet. Det er så 20 minutter som vi skal kjøre. Eller 60 runder som det står i toppen her. Det stemmer ikke. Man rekker ikke å kjøre 60 runder på kjøretøy på Oulton Park, selv i TCR. Da får vi også et innblikk i hva som skjedde med Gullbrandsen i det han er ute og plukker med seg kjeglene. Han tok jo faktisk den med seg ganske langt. Den er jo til og med inni bilen hans. Det er faktisk slik at kjegler i Iris vil påvirke aerodynamikken og påvirke funksjonen til bilen. Vi ser hva som skjer med Knutsen også. Treffer begge dekkbarrieren der, tror jeg. Og hans høyre fordekk søker slektsmedlemmer, ser det ut som. Er på vei bortover til dekkbarrieren som står på utsida der. Brutt løp det for Knutsen. Der er det bare 17 før igjen av kvelds løp. Her får vi enda en reprise av Andersen. Samme svingen som i stad, men denne gangen så holder han seg på asfalten mer enn han gjorde i dekkbarrieren. Og da er vi tilbake igjen med våre førere som er i hardbarka action. Det er Vangen oppe på en tredjeplass. Mattborg Andersen på en andre. Sånn så er det altså Kjetil Eidsvåg som har offisiell raskeste rundetid. Han har kjørt tre runder så langt. Eller vi startet runde nummer tre nå. Så er det mange som har pushet rundene sine så langt som det går. Jeg har puttet for banen litt nå. En performance off-track, som Tommy Østgaard blir kalt det. Nå er det bare for Havdal å senke skuldrene sine. Prøve å slappe av litt, ikke være for anspent med tanke på førerne som kommer bak seg.
Men det er en luke som stadig krymper. Andersen kommer stadig nærmere. Og Andersen også hardt presset av Vangen. Vangen som også nå er i god kontakt med Andersen der også. Eidsson har funnet litt tilbake igjen til Eldre Traktor og er faktisk ikke så langt fra Vangen. Så her er det fortsatt store muligheter for alle førerne. Abrahamsen også oppe og viser seg nå. Fighter hardt med Engstrøm, og der er det ikke vanlig å gå 2 i bredda, men der fikk det allikevel til å fungere. Abrahamsen er oppe på en 7. plass her, og det ser ikke bra ut for Engstrøm, som er på vei til å jakte på en sammenlagt seier i mesterskapet. Det ser stadig lysere ut for Hersøg, det vi ser disse er på vei ned under brua nå inn i de siste to svingene nå. For tredje gang i kveld i heat nummer 2. Altså 9 runder igjen av løpet. Kanskje 10 hvis det blir tid pluss 1 runde. Det godt mulig at det slik formatet fungerer her. Litt uvanlig fra GT3-serien, men nå skjer det ting i front. Det Andersen som prøver å finte ut Havdal om ledelsen. Er side om side der inn i sving nummer 1. Og Vangen drekker det lengste strået. Han ventet. Det var smart, for nå har han nesten fått en gratis plass av Andersen. Og Eidsson også prøver å finne en vei rundt disse to. Og nå er det bare spørsmål om hvor tøff er det Andersen er. Han er ikke så tøff som han kanskje ikke burde ha vært der. Hadde han hengt på utsida der, så er det godt mulig at han hadde fått en express date med dekkbarrieren som står over der. Og det kan nok ha vært smart, det at han heller ventet. Og ga jo da dessverre plassen til Vangen, men det er bedre det at man kommer inn i pit med bare ratt i hånda. Nå er det Vangen da som setter presset på Avdal, så her er det ingenting avgjort enda. Men strålende bra defensiv kjøring av Hada, som enda klarer å holde på førsteplassen. Har jo ledet fra starten nå, Mathias. En litt dårlig utgang det av Thomas, men se, helt bakerst i rekken der. Det en oransje olje av lyn som kommer fort der, og det Carl-Fredrik Hersøg. Mannen som kjører ordentlig racing i GT5, altså. Norsk GT5 riktig nok. I sin oransje Audi RS 3 Neon. Det er ikke noe Audi RS 3 Neon som han kjører på ordentlig, det en Dodge Neon, men han har jo også da en liten tribute til den bilen han kjører på ordentlig, med å kjøre med en oransje TCR-bil. Det klærer han svært godt i det han på vei til å prøve å finte ut Eisan her nå for 5. plassen. Østfold da, som startet på en 20. plass, han stadig på 4. Det ser utrolig bra ut dette her for disse to svært talentfulle førerne i TCR. Styrer rytmen til Eidsson, og da blir det med en gang et brudd til gutta i front. Det altså da et brudd for første, andre og tredje plassen. Fjerde, femte og sjette følger jo da fortsatt tett etter. Har jo da stadig muligheten til slipstream der nå Østfold. Bak disse igjen, så det Abrahamsen som får 20. plassen. Og har da en ganske svær luke til Engstrøm, så der har det skjedd noe med Engstrøm og Abrahamsen. Hvor Abrahamsen har vært best av de to. Ikke løpe Engstrøm seg for seg i hvert fall. Han var jo litt glad på det at han skulle prøve å ta mesterskapsledelsen inn i Oulton Park, men det ble dessverre ingenting av så langt. Riktig nok så er det jo ingenting som har avgjort enda. Det er fullt mulig for at Hersøg bryter løp, men han såpass rutinert at det tror jeg ikke kommer til å skje. Uten at jeg skal putte en commentator's curse på Hersøg selvfølgelig. Her ser vi oss i front, det ganske tett der, det to i bredda der, og det en liten touch der for Havdal, det ser ut som Havdal skår av banen. Nei, han holder seg fortsatt på, men det Andersen da som bestemmer seg for å ta kontroll. Og Østfold, han poser seg i sin orkesterplass av en Audi RS 3 LMS TCR, og det nemlig slik at han åpner på en tredjeplass, og det utrolig det for Kenneth Østfold, som prøver å jakte en sammenlagt seier i TCR. Ser vi de i det de går inn i første svingen igjen. Det Hada som stadig leder an, men nå kommer det til å bli tungt for Hada. For nå har han ikke bare Andersen bak seg som en tungvekter i TCR. Han og Østfold også. Østfold som kjører disse bilene på ordentlig og har erfaring fra Nürburgring. Og se på Andersen som kommer inn der med litt for mye fart og mister bakken. Og kjører et svært, svært defensivt på Østfold nå. Inn i kinken. Det ikke plass for Østfold til å komme forbi her nå. Det desperat gjøring for Andersen. Andersen som gjør alt han kan for å holde Østfold bak seg. Og det ser ut som at Østfold klarte å kikke nok i speilet til Andersen, slik at han valgte å kjøre defensivt her. Men likevel, se
selv om Andersen kjører litt alternativspor inn i hårnåla der, så får han faktisk med seg farta ut og trekker litt ifra Østfold. Det er bra det for man som ligger på andreplass og jakter sin første CSL-seier i TSR. Og sin første CSL-seier egentlig det hele tatt. En annen fører da, som jakter sin første seier denne sesongen, det Hala da, som kontrollert mesterlig i front så langt. Eidsand har jo faktisk hengt seg på igjen nå. Hersjø går på femte, Vangen har falt langt ned, han på sjette. En annen fører som også kommer til å melde seg på ganske snart, det Abrahamsen, det hvis han klarer å få inn noen ordentlig gode rundetider nå. Så her har ingenting avgjort, det fight om førsteplass, fordi det fight om førsteplassen med seks førere. Så dette utrolig spennende å følge med på. Og det seks runder igjen, og de får en reprise, og det forbikjøringsforsøket til Vangen. Vangen som jeg vil si, utrolig modig, som prøver å gå på utsiden der. Det ikke et sted som vanlig å kjøre forbi på, egentlig. Det jo noe feildosert på utsiden der, også den svingen der, så der må man treffe helt riktig hvis man skal ha max pace igjennom. Andersen viser seg igjen på utsiden der av Havdal, og nå ganske langt på innsiden. Og dette ser bra ut, det for Andersen. Andersen som nå helt forbi Havdal og tar kontroll av løp nummer to, vel? Østfold har funnet ut av hvilken spor han vil følge med der, og da midt i dragsuket til Andersen. Andersen som da må kjøre defensivt nå, men klarer ikke å få lurt Havdal på siden av Østfold på nytt der, og nå det slik at Østfold ligger i en kjempeposisjon til å kunne klare å vinne løp nummer to. Ersjø kan vi ikke si det samme om, han har ikke klart å henge med i måten Østfold har kjørt gjennom feltet på. Det helt tydelig at Østfold mener alvor, bare se på bilen hans. Det en god gammeldags delebil fra Finn som vi har vittnet til her. Mangler både en lukk på venstre framme og har også ganske store skader på bakskjermer og framskjermer. Men likevel så går denne bilen her raskere enn noe annet. Det viser seg også på rundetiden her, faktisk da nesten sekunder raskere enn Andersen på rundetiden. I hvert fall på beste rundetid da, 1.38,4 på Østfold, 1.39,2 på Andersen. Og Vangen faller ned! Her har skjedd noe med Thomas Vangen. Ser vi Abrahamsen oppe igjen på en sjetteplass, og der ser vi det som skjedde med Vangen. Og han blir påkjørt av Eidsand inn i den siste svingen. Og dette ikke bra for Vangen. Det kan se dårlig ut for en andreplass sammenlagt det for Thomas. Thomas som godt kjent i racingmiljø, har vært funksjonær og teknisk Thomas. Jeg har også vært kjempet jo mot Terje Flåten om en sammenlagt seier i sesong nummer 3, når man kjørte GT4 mot GTE. Det ble en svært kontroversiell avslutning på det løpet på Montreal den sesongen der, men det også Terje Flåten som vant den sesongen, eller det mesterskapet i GT4. Men fra fortid til nåtid så det også Østfold og Andersen som på vei til å legge sin fremtid. Det så slik at det avgjort mellom disse to her. Det altså slik at Østfold har mye erfaring generelt som racebilsjåfør. Det har Andersen også. Det jo ikke helt ukjent for ordentlig racing han heller. Kjørt mye verdensfinaler i go-kart. Har også kjørt mye TSR i iRacing siden denne bilen kom ut. Jo en av de gutta som aller mest glad i denne bilen her. Bilen er å påstå. Viser seg også igjen. Han også på førsteplass nå. Og leder feature-løpet. I det bare fire runder igjen. Så begynner klokka å gå ut for Østfold. Som har stadig færre svinger å gjøre forsøk på. Ta med seg mye fart ut der, Østfold. Og det også en taktikk som man prøver å se for seg i disse løpene. Det blir slik at det mulig å måtte serve en drive-thru, altså man får da så mange incidentpoenger at man må ta og kjøre en kort tur innom pit.
Men nå er Østervold veldig, veldig nærmere. Han er helt oppe i fangeren sin og kommer til å vise seg på utgangen her nå. Og det gjør han. Og Andersen må bremse lett inn, og da blir det touch mellom de to. Østervold går forbi, og der mister Andersen nesten to plasseringer, men der låser han døra og stenger den igjen foran trynet på Havdal. Han kommer ikke forbi. Men nå er det vel handskene av for Østervold, og der kjører Andersen bare rett frem i skikanen. Det var en noe interessant løsning, det. Hvorfor Andersen velger å gjøre det, det er jeg ikke helt sikker på. Det kan hende at han gjør det ut av, rett og slett, ble så forbannet over påkjørselen her av Østervold. Han bare kjører rett frem. Ser jo nesten ikke sponsoren på siden av bilen til Andersen. Men har altså en luke på snart 3 sekunder til Østervold, og den blir stadig mindre. Så nå er jeg spent på å se hva strategien til Andersen er nå, i det vi får en reprise av det som skjedde inn i sving nummer, blir det? Sving nummer 5. Der kan vi for øvrig se at det er Østervold som er foran Andersen igjen. Det er en optimistisk forbikjøring av Østervold det. Dytter da Andersen ut av banen. Det er en sein innbremsing, men prøver altså da alt det han kan, og da ser vi også at Andersen har vel, ja, hvor er Andersen nå? Havdal har i hvert fall brutt løpet. Andersen har også brutt løpet. Da tror jeg det er avgjort om førsteplassen, fordi at jeg vet ikke om Hershøg har det som skal til for å kunne klare å ta en Østervold på 2,7 runder. Det er altså 15 før igjen av heat nummer 2, og det er høydramatisk i kampen om førsteplassen. Om lufta gikk litt ut av ballongen, med tanke på det som skjedde der, det er godt mulig, men det er også da, ser veldig bra ut det for RSR e-sportfører Kenneth Østervold og Team Vikingsfører og kaptein vel, Carl Fredrik Hershøg. Jeg tør ikke å kalle han kaptein nå, det kan jeg at jeg får et par meldinger av Hershøg som belærer meg litt, men det er bare hyggelig det å få god informasjon om disse nordiske teamene i iRacing som konkurrerer støtt og stadig. Når vi snakker om team i Skandinavia som deltar på iRacing, det er altså slik at vi mangler litt flere fra Hell Racers, men det er jo stadig team her som deltar det. Jeg tror i hvert fall det. Jeg er ikke helt sikker på at det ser tungt ut for team i Hell Racers. Det er Vikings som er en som majestet her nå. Men det er ting som skjer på banen enda, og det er Kristiansen da som prøver å ta igjen Jimmy Øs for det som er 12.-plassen. Anders Kristiansen som lurte på om vi kjørte togsimulator i dag, han har jo litt lei å ligge i kø. Så nå er det på en bane som er så trang som dette her, det er vanskelig å kjøre forbi, det så vi også bare på Østervold og Andersen når de kom i clinch. Østervold, nei, Andersen og Havdal som for øvrig nå begge er i pit, og jeg tror jeg altså Andersen er helt ute av sesjonen. Så det er nok ikke den avslutningen som Andersen og Havdal så for seg. Havdal som så svært sterk ut i starten. Og er på vei til å konkludere dette hit her i hvert fall. Det er 1,5 runde igjen av kveldens siste løp. Og det er Østervold på første. Hershøg er faktisk noe raskere. Han kommer bare nærmere og nærmere Østervold. Og en mann som må kjøre seg hardt opp. Det er Vangen. Vangen på en 8. nå. Må opp i hvert fall forbi Engstrøm for å ha en sjanse for å ta ham i sammendraget. Men det ser svært vanskelig ut det for Thomas. Bak Marti Jakolano inn i Nickerbrook. Her er det også da Team Vikings som ligger etter hverandre. Fanger til fanger. Roger Hiltzak Kristiansen på en 6. Marti Jakolano på en 7. Thomas Vangen på en 8. Andreas Lewau på en 9. Så kjører denne gamle Volvo Livrien. Det er en ting som er veldig kul med den serien her. Det er jo stadig flere førere som kjører med homages da, hvis vi kan kalle det, eller i hvert fall tributes til disse gamle TCR og BTC, eller det heter jo ikke TCR på den tiden, da ser vi også for øvrig en fight om fjerdeplassen. Det er flere fører som da kjører med livgir om, som man har sett tidligere år i Touring Car Racing. Dette er veldig, det er jo noe som man ser støtt og stadig, blant annet BTCC også. Så det er kult å se disse liveryene som tar oss noen 10 år tilbake igjen i tid.
Men nå har det også en kamp mellom Norge og Sverige. Team Vikings og Hadeland Racing Team. Nå i Årnåla. Får en helt grei utgang her, Reitsan. Sammen med Engstrøm. Det er stadig tett mellom disse to. Så her kommer Snipsummet til å ha mye å si for Eidsan. Får en mye bedre utgang der, ser det ut som. I hvert fall inngangen tok han med seg mer enn nok fart. Men Engstrøm er bedre på utgangen der og får lukka luka. Men se her, disse gutta her som fighta om førsteplassen i heat nummer to, eller heat nummer en, de fighter om førsteplassen i heat nummer to også. Det hadde jeg ikke trodd, faktisk. Det så ut som det kom til å bli mellom Havdal og Vangen og Andersen, men nå er det også Team Vikings sin egne Hersøg og RSR Esport sin Østfold. Og Hersøg er ikke redd for å flekke tenner. Var så vidt borte i bakfangeren der til Østfold. Er og snuser mye på bilen foran seg der. Carl Fredrik er helt i kapp nå. Nå er de faktisk side om side. De er dør til dør inn i første sving. Og det er ikke en fordel det for Østfold å ligge, nei, for Hersøk å ligge der han lå der, men klarer faktisk å forstyrre rytmen til Østfold litt, og ligger da nesten an til å kjøre forbi på innsiden. Men Østfold tar med seg litt for mye fart inn i sving nummer to, og dette ser vi ødelegger utgangen med en eneste gang. Og Østfold må da kjøre defensivt, og gir mye plass til Hersøk, det er på vei inn i kinken. Og det ser bra ut for Carl Fredrik. Carl Fredrik som leder sammenlagt også. Men det er ikke over. Inn nå i Hordalen, der hvor alt nesten gikk galt for Østfold. Han er stadig på innsiden der, og det er side om side racing mellom disse to kampanjene. Hvem som vil avgjøre dette, det vet vi ikke. Vi er på siste runde nå. Dette er ingenting som er avgjort. Det er godt mulig at vi er på vei til å se Niklas Eker Abrahamsen sin første seier i CSL, for dette her kan fort bli stygt mellom disse to førerne her. Abrahamsen nå altså er helt i kontakt på en tredjeplass, så han kan vinne fra tredjeplass. Ingenting er avgjort mellom disse i hvert fall. Det er sikkert og visst. Og det er tett nå. Det er RSR Esport, Team Vikings, Eagle Coatings, og det er kampen om førsteplassen. Abrahamsen som nå øyner sin mulighet til å ta forbi disse to førerne. Det blir ikke dobbelt pass på seieren. Vi får se i hvert fall. Her kommer det en nytt forsøk vel fra Hersøg. Østfold kjører defensivt der. Men det var nok ikke det smarteste han kunne gjort, for nå får Hersøg en kjempeutgang ut mot siste strekk her. Men det er ikke nok det for Carl Fredrik. Det blir en andre plass i heat nummer to. Det blir en tredje plass det for Niklas Eker Abrahamsen, som hadde en forferdelig start i heat nummer to. På fjerdeplass er det altså Kjetil Eidsson, Mikael Engstrøm på en femte, Thomas Vangen kjører seg opp igjen her på en sjetteplass, Roger Fesa Kristiansen på en sjuende, Mathias Jakola på en åttende, Andreas Levao på en niende, Anders Lillejord på en tiende, Åserud på elfte, Jimmy Øs på tolte, Anders Kristiansen finner på en trettende, og de vi venter på nå, det er Øyvind Andersen og Joachim Gullbrandsen. Andersen skal kjøre over mål der, Gullbrandsen selvfølgelig rett etter. Og førerne som bryter kveldens siste løp, det er Havdal, Andersen, Knudsen, Gjøransson og Ask. Det var Sparge Andersen, riktig nok, ikke Øyvind Andersen. Øyvind Andersen ser vi kjøre i mål her. Går da altså med en gang ut av bilen sin. Og for en avslutning vi igjen får i disse CSL-løpene. Og litt av et løp av gutta hos RSR Esport og Team Vikings. Og da ser resultatlista sånn ut. Der er Østfold da, på første. Hersøg på andre. Abrahamsen på tredje. Eidsson på fjerde. Eidsson på femte. Vangen på sjette. Kristiansen på 7. Jakola på 8. Lavao på 9. Og Anders Lillejordet med en topp 10-plassering. Det er et bra resultat det av Anders som startet med simracing allerede i år. Vi tar hele rista, for det er nemlig slik at vi har fått et av de minste deltakende løpene så langt. Og det er altså da Åserud på 11. Jimmy Øs på 12. Kristiansen på 13. Øyvind Andersen på 14. Joachim Gullbrandsen på 15. Mathias Hale på 16. Mats Borge Andersen på 17. Kristian Knudsen på 18. Magnus Gjøras på 19. Og Håkon Ask runder da hele feltet på en 20. plass. Og her har vi også mesterskapsstillingen. Og slik som i stad, så er også Østfold forbi en plass. Han har jo da faktisk ikke muligheten vel da, kanskje til å ta førsteplassen, med mindre det er Dropix. Det skal jeg ikke si for sikkert. Det kan hende jeg får en melding om det etterpå. Engstrøm da er jo stadig på den andre plass der.
Vangen er på en tredje. Det ser svært bra ut det for Carl Fredrik Hershaug. Andersen da, som rykker ned på en femte. Roger Fjellstad Kristiansen, som vi vinner på en sjette, går forbi noen førere han også. Hitleidsson på en sjuende. Morris Berg på en åttende. Havda på en niende. Matti Akolov på en tiende. Og ser vi også hvor langt ned Terje Flåten og Preben Valle faller etter sitt frafall fra serien. Og da er det slik at etter nok et spennende TCR-løp, så er det noen spente førere som vi skal snakke med også. Vi venter litt på at noen av de førerne kommer inn i vår boks. Da er vi også så heldige at vi får inn Hershaug som vår første og forhåpentligvis ikke siste gjest. Men det var litt av et show dere ga oss i kveld også. Det ble vel det, tenker jeg. Feature-løpet var jo litt spesielt. Jeg synes hele løpet var spesielt, spesielt med tanke på hvor du og Østfold startet. Det var jo nesten ut av topp 10, men allikevel så er det dere to som er første og andre plass. Men hva var strategien mot de siste rundene der? Du lå jo en strålende plassering til å kunne vinne. Ja, jeg følte at jeg måtte angripe Kenneth da. Men samtidig var jeg veldig klar på at jeg ville ha en ren forbikjøring. Så hvis jeg ikke fikk til det, så fikk jeg heller trekke meg. Og han var jo hard i forsvaret sitt, så da vant han greit. Men du er jo en hard konkurrent da, Carl Fredrik. Altså, du ligger jo nå ganske bra an på en førsteplass, og det ser svært bra ut til det vi er på vei inn i Suzuka. En bane som du også er svært glad i, så vidt jeg kjenner. Ja, det er favorittbanen min, det vet du. Og jeg kan frivillig ta på meg favorittstempelet til det. Og det ser stadig bra ut det for denne knæsj-oransje Audi RS3 neonen din. Altså, men ta oss litt igjennom hvordan det var for deg å kjøre løpet på Oulton Park, for det er en bane som er vanskelig å prøve å kjøre forbi på. Jeg vet at du har hatt litt problemer i official også. Ja da, altså visste du litt hva jeg gikk til. Hvis før han får han ikke gjør noe feil, så er man nesten nødt til å lure dem i en sving for å kunne ta dem i en senere sving. Strategien i dag da jeg kom ut av T1 bak Kenneth, det var egentlig å se ham dytte før fra banen. Det slo jo til, så det var sånn jeg kom oppover. Det var en forventning hos deg å se Østfold bruke dørene for alt det var verdt? Ja, altså når man gjør forbikjøringer her, så er det jo en viss prosent sjanse for at det blir uheldig, vet du. Det skjedde jo noen ganger. Det var ikke alt som hans feil, altså, skal ikke jeg påstå det. Men det blir liksom litt klabb og bob, og så var det flere andre som hadde noe uheld også. Så jeg må si, jeg synes synd på flere av de som lå høyt an da. Mats Borge og Mathias og Thomas og ja, flere var det som løpt opp an da. Ja, det var en del som ble utsatt for litt uheldige omstendigheter, og ikke fikk det resultatet de fortjente. Men hvordan blir det for deg inn i Suzuka da, den strategien hvor du lar førerne foran deg være plog? Det ser ut til å funke bra her, men hvordan tror du kommer til å gå frem på Suzuka? Jeg får se. Jeg må teste hvordan forbikjøringen funker der først. Der kan det jo finnes andre muligheter. Man har jo lengre strekker og sånn. Så jeg må bare se. Jeg vil vel satse på å vinne sprintløpet igjen, og så ta så mye poeng som mulig i feature. De bilene her er jo ikke akkurat kjent for å være slipstream-dyktige, så sier det mange som påstår at slipstream ikke er så viktig i den bilen. Jeg mener personlig selv at den er ganske viktig. Men Suzuka, altså, som du sier, det er jo en av de lengste banene på sesongen. Her vil det være viktig å være konsekvent. Hva tenker du om de førerne du skal kjempe om sammenlagt seier? Nei, jeg har aldri hatt noe problem med det, så jeg regner med at det går bra oss imellom. Du tror ikke det blir hardere å holde noen av førerne bak seg da, eller når du skal kjøpe Suzuka enn det var det i kveld? Jo, det kan fortjene. Hvis man har en uheldig sving, så kan både en og to og tre førere ta det på rettstrekk, liksom. Det kan jo fort skje. Men jeg forventer et rent løp, da. Sånn. Så man skal nok få en fortjent vinner i det løpet.
Det spennende å følge deg her, Sjøg. Det en utrolig sterk, ja, nesten sesongavslutning som vi fikk fra deg på Oulton Park. Da det bare å vente og se hvordan det går på Suzuka. Du får masse lykke til videre de to siste løpene, Carl-Fredrik, og så snakkes vi vel igjen siden. Yes, takk, takk. Vi prates etter. Og da det slik at vi på vei videre om intervjuboksen, og da det vel på tide at vi tar inn Kenneth Østvold. Og det var hard kår ute på Oulton Park i dag, Kenneth. Ja, det var noen hendelser som ikke var helt, helt gode der. Det var det en vanskelig bane å kjøre forbi på, ettersom den såpass smal. Så man må på en måte bare bestemme seg for at nå skal jeg gå. Og hvis man da bestemmer seg for å gå, så det også vanskelig å trekke seg. Så du har liksom ikke noe mer bremseeffekt enn det du allerede har. Så da, ble det litt klabb og babb. Jeg så du snakket litt med Salvesen Engstrøm før du kom inn hit. Kan du fortelle litt om hva samtalen mellom dere var? Jeg beklager bare den incidenten jeg hadde med Mikael der. Det var en av de første rundene hvor jeg gikk på inneren. Så begynte han å stenge litt sent kanskje, men jeg kom heller ikke langt nok opp, så jeg traff han på bakskjermen, så han sklei litt ut. Så han tappte alle par plasser på det. Det altså harde kår, som sagt, i dette løpet her, men det, altså, det var jo mest litt kjørt av deg, Østvold. Du kom deg opp på førsteplass og vant deg hit nummer 2. Kan du ikke ta oss litt igjennom hvordan det var å kjøre TCR på Oulton Park i kveld? Jo, det som jeg sa, utfordrende. Det var vanskelig å komme forbi. Så sleit jeg fryktelig med slitte framhjul på slutten i feature race der. Kan Fredrik kom farlig fort. Men ja, det var en fin fight med han, så jeg klarte å holde han heldigvis. Så et interessant løp. Interessant var det definitivt, og noe annet som interessant, det jo nemlig slik at du hadde jo faktisk ledelse i mesterskapet i Donington, og hadde jo da også et lite fravær på Imola på grunn av ja, om du flyttet eller fikk ny rigg eller hva det var, men du ligger litt langt unna Hersøg nå for sammenlagt seier. Ja, jeg har vel ikke noe håp om noe sammenlagt i den sesongen her nå, ettersom jeg sto over på Imola. Så jeg hadde egentlig ikke tenkt å være med i kveld, det ble litt sånn brått bestemt faktisk. Så. Men det var gøy da, når jeg ble med. Det var godt å ha deg med, det var heftig racing, og det også det nesten slik at vi burde betale deg for produktet de gir oss på lufta. Nei, det tror jeg nok ikke, men det er utrolig bra det du og Børge gjør med sendinger og sånt. Det er veldig, veldig bra. Vi takker for det, Kenneth, og så gratulerer vi deg så mye med heat-seier i feature-løpet, og så får vi se om ikke vi ser deg igjen på Suzuka. Det får vi se på, vet du. Takk skal du ha. Da er vi på vei til kveldens siste gjest, og det siste jeg så deg, det var på Varna i år, tror jeg. Og det altså da Niklas Eker Abrahamsen som kommer inn og debuterer i CSL, og ender da opp med å fullføre på en tredjeplass i featureløpet. Og hvordan var det å starte sitt første TCR-løp i kveld? Det var ganske moro. Jeg har øvd veldig mye, og det er moro at jeg sitter med 3. plass og en 6. plass i de 2 løpene. Ja, men dette her er jo ikke så langt fra det du er vant til å kjøre egentlig, for du kjører jo bilen fremmelstrekket til vanlig. Ja, jeg kjører en Citroën DS3 Cup-bil som skal gå i serien i Danmark, som er Citroën DS3 Cup, og har fått kjørt den nå i år i NM, og fullført det greit der også. Du har jo kjørt mye simracing siden pandemien har brutt ut, og du var jo ikke så oppe i toppen i starten, men det er jo tydelig at det har vært progresjon hos deg, men hva tror du om planene dine videre i simracing? Planene videre er nok å kjøre TCR-biler, for det er den grommeste bilen som jeg synes, da. Og det er den jeg synes selv at jeg har en mest for å kjøre. Og det er vel kanskje litt hardere kår i CSL enn det er på ordentlig, vil jeg nesten tro. Det er mye mer platekontakt, slik jeg forstår det. Hvordan er det for deg som har erfaring på ordentlig å komme inn her og kjøre TCR med mange av disse hardbarka vikingene og ellers førere fra Norden?
Det er tøft, moro og lærerikt. Det er også utrolig kult å ha deg her, Niklas. Du er jo også en av førerne som deltar i Bilsporttalentet. Så for dere som ønsker å følge videre med på disse norske utøverne, så er det verdt å sjekke ut Facebook-profilen. Du kan jo gi en liten stikk. Hvor er det man finner mer informasjon rundt deg, Niklas? Man finner meg på Facebook. Der heter jeg Niklas Eiker Abrahamsen Racing. Man finner meg på Instagram. Der heter jeg akkurat det samme. Og på YouTube. Utrolig kult å ha deg med i dagens løp, Niklas. Gratulerer så mye med tredjeplass på debut. Det er supert resultat. Tusen takk. Det var altså det vi hadde for i kveld. Det er våre tre høyeste fullførere i heat nummer to. Det er Østfold som vinner foran Hersøg på en andreplass, mens Niklas Eker Abrahamsen gjør en utrolig debut og fullfører på en tredje i heat nummer to. Her er også da mesterskapsstillingen for siste gang i kveld. Det er Hersøg som leder han aller best foran Engstrøm. Det var også litt ordveksling mellom Engstrøm og Østfold etter løpets slutt, og det var, slik jeg forstod det, relativt vennlig. Det er i hvert fall det siste vi hadde fra Oulton Park i kveld. Du finner oss igjen på Suzuka om to uker, da vi skal fullføre mesterskapet i denne CSTC-ligaen. Ellers er det også sesongavslutning i GT3 mot LMP2 neste uke allerede, og den skal kjøres på Nürburgring, og der er også Kim Salvesen som ser an til å vinne titlen. Mitt navn er som vanlig Markus Erlander Gjesdal, og med meg hadde jeg Børge Berne som produsent, og vi takker for følget i kveld også.